Radio Røyndal. Sumar skråstrek ferie spesial. Ja, men da har vi vel en handel da, Akselsen. Ja, da begynner det vel å nærme seg en handel. Ja, da kan du bare skrive under her. Hvor mange fot var det du sa han var? 14. 14? 15. Ja, da må du bestemme deg. Jo, 15 enda til. En tette? Ja, det i toppstand på alle vis. Skriv under her nå, Akselsen. Får du ha takk for handel nå? Ha deg ut, Akselsen, før jeg angrer på hele salen og ombestemmer meg. Takk for nå. Hallo, vet du hva? Hei, Tokvam. Du, hvem var det jeg møtte ut i gangen her? Var det han jeg tror det? Ja, det var jeg. Var det Olav Akselsen? Ja, hvordan kjenner du han? Du vet ikke hvem Olav Akselsen er. Nei, skulle det? Ja, olje- og energiministeren, han var i hvert fall da. Satan, er det det? Hvorfor var han her da? Nei, det... Tror du hadde intervjuet han, jeg har sånn... Tenkte at nå har han fått tak i storkaret her. Men faen, hadde jeg visst det så skulle han forrette om hun Carita Vegge mellom Orheim var ledig. Hva gjorde han her da? Nei, det får bli mellom oss. Hva er dette for noe? Skjønner du noe med? Har Akselsen vervet deg Arbeiderpartiet? Faen, ikke om de hadde grevet opp at Gerhardsen. Nei. Ja, hva er det slags papir du har da? Nei. Se. Nei, gi deg! Salgskontrakt. Har du selgt båten din? Jeg er så lei av at du går og gnåler om denne båten min. Nå er jeg lei av hele skiten. Det er bare ausing og bal. Jeg orker ikke ha den mer. Har du selgt båten din? Ja. Til Olav Akselsen? Ja, det var visst det. Gauk. Nå har du pusset denne båten i ditt år. Nei, han har enda ikke vært i nærheten av saltvatten. Og nå ser du han. Jeg har ikke pusset så mye, når sant skal sies. Du har nå hatt mange fridager til å pusse på han. Ja, dette med båten, det var bare påfunn. Det var bare rent image. Image? Ja, du vet disse sunnordlandsforfatterne. Ja. De snakker om havet og lengten til det salte og årene og kjørelukta og alt det. Nei. Jeg følte at du måtte følge opp deg. Ja, men du vet, jeg er ikke noen båtmann. Var ikke du som nesten havnet på bananfart og... Ja, men jeg kom aldri lenger til landgangen. Jeg vet ikke om jeg skal le eller grine. Nå har du selgt båten uten at jeg har hverken fått sitte den eller vært med ut på. Nei, uansett. Nå er jeg kvitt skiten. Jeg fikk han aldri tett. Hva? Nei. Lek han? Ja, noe så voldsomt. Du vet ikke han truttene når han kommer i vattnet, tror du? Truttene? Ja. Det er noen store gliper. Nei. Som onkel Kjell sa, her er det lettere å pilke inn i båten enn utenfor. Tror du ikke du får bråk nå, da? Tror du Akselsen merker det? Kan jo hende. I så fall tok han. Dette salet har aldri funnet sted. Fli vi har hørt det hele tiden. Hvem er det? Faen, det er Akselsen sitt nummer. Ikke ta han! Ikke ta han! Hva skal jeg gjøre? Stikk til skogs.